Hei sånn, Svein her på Fysisk Film, og takk for at du ser på kanalen og videoen. Nok en gang så har det dukket opp en ny eske med laserdisker fra den fantastiske tidligere samlingen som er blitt nevnt i flere videoer nå. Og vi bare hopper i det og begynner med disker. Tusen takk. Vi starter med Warren Beatty, Faye Dunaway, i Bonnie and Clyde. En japansk disk der. Hvis jeg bare justerer litt på ljuset. Slik. Og så en fantastisk widescreen-utgave av Reservoir Dogs. Med OB. Kanonfilm. Er det en gatefold? Ja, det er det. Av med plasten. Dette er den filmen jeg så på NRK Nattkino i 1981 eller annet. Is It Safe? Marathon Man. Dustin Hoffman. Og så må vi se hvordan gatefolden ser ut, da. Da har det lyset. Der. Fantastisk film. Helt fantastisk film. Nok en gatefold. Av med den. Og så må vi passe på at vi legger Obien til side. Det er en widescreen-utgave, dette her. Av Julia Roberts og Denzel Washington in The Pelican Brief. John Grisham-basert bok. Fantastisk. Fantastisk film. Intens bok. Og en veldig god adopsjon av boka til film, altså. Det må jeg få si. Så skal vi ha en fantastisk widescreen-versjon der av The Guns on Never Own. Gregory Peck, David Niven, Anthony Quinn. Dette er også en gatefold. Og som dere så var jo Obi-Wan der. Og så åpner vi. Dette er jo intens god krigstriller. Hvis det er noe jeg må dekke til her. erotic ghost story. Hong Kong disk. Det er en kategori 3 disk for de som vet hva det betyr. Nick Nolte, Eddie Murphy, 48 timer med Obi. Veldig god film, og en man har liksom hatt disse buddy cop filmene. Den er jo litt annerledes. Buddy crime cop crime cop film, og utrolig fornøyelig. Og fra prime-tiden da, til Eddie Murphy. Det må sies. It Happened One Night med Obi. Her snakker vi Clark Gable, Claudette Colbert, Frank Capra-film. Sett litt Frank Capra-filmer i det siste, og
Det er fornøyelige greier, altså. Det må jeg få si. Denne her har jeg drivet og tittet etter om jeg skulle plukke opp på 4K eller Blu-ray eller et eller annet. Så dukket den jo opp da på laserdisk. Dustin Hoffman, Robert Redford, All the President's Men med Obi. Dette er vel også en gatefold. Utgitt av Warner Bros. Fantastisk stand på den. Dette er en film jeg ikke har sett på ekstremt mange, mange år. Husker veldig, veldig lite av den, og gleder meg stort til et gjensyn der. En film jeg så på kino når den kom, det er Paul Hogan, Crocodile Dundee, Is That a Knife? This is a Knife. Husker jeg lo høyt når jeg så den. The Water Margin, Hong Kong disk, The Ancient Saga said, do not despise the snake for having no horns, for who is to say it will not become a dragon. Dette er episode 1 og 2, 1, 9 dozen heroes and 1 wicked man, og 2, none will ever escape alive. Og så har jeg vel en til her. Det er episode 3 og 4. Both at last will reach the sea, det er nummer 3. Og nummer 4. Ever busy are the gods of love. Dette er god Hong Kong-greier, altså, som jeg gleder meg til å si. Dette har jeg ikke sett før. Og det er veldig, veldig gøy. Western, Veracruz, og så en utrolig koselig Disney-film, The Great Mouse Detective. Dette er en av de få Disney-filmene jeg ikke hadde fra før. Veldig gøy å få den da i samlinga. Kanskje en av mine favoritt julefilmer. Definitivt. En George Seaton-film. Som har både skrevet og regissert. Og det er Maureen O'Hara, John Payne, i A Miracle on 34th Street. Helt, helt vanvittig magisk film. Blir helt sikkert enda mer magisk med OB. Så har vi et par stykker igjen. To stykker igjen. Denne husker jeg så når den kom, med filmen Matthew Modine, Michelle Pfeiffer, Dean Stockwell, Married to the Mob. Det er vel Jonathan Demme som har regien her. Jeg synes den kanskje ikke var så morsom da, men jeg tror jeg var litt ung når jeg så den. Og tenker det blir veldig, veldig bra med et gjensyn her. Og antageligvis, sånn som veldig mange andre filmer jeg har sett opp igjen, som jeg ikke helt forsto eller satte ordentlig pris på da, som fjortis, så gjør jeg det nå i voksen alder. Sist, men ikke minst, Bugs Bunny, Space Jam, Michael Jordan, med Obi. Hopper den med ekstra høyt, tenker jeg. Hadde jeg heller ikke. Jeg har vel en vanlig NTSC-utgave, men veldig, veldig kult å få japanske disken av den. Det var alt i pakke nummer 5 av denne fantastiske sendingen. Det er det en pakke igjen.
Gjerne en tommel opp på videoen. Abonner som sagt veldig gjerne på kanalen her på Fysisk Film. Takk til alle som ser på. Fortsatt god sommer. Spis en is. Det har jeg gjort. Enjoy. Peace out.